Velkommen til en ekstra ekstrasending av Kvacksrevyen med meg, Arild I. Krise. Verdens rikeste and, Scrooge McDuck, har mistet lykkeskillingen som var den første mynten han tjente. Skillingen har stor symbolverdi og antas å ha en direkte innvirkning på Scrooge McDucks formue. I en gråtkvalt kommentar sier han at han kommer til å bli nødt til å gå kledd I en tønne innen år 2500 hvis han fortsetter å miste penger I dette tempoet. Nå får jeg en beskjed på øret om at vår utegående reporter har med seg Christian Ringnes for en kommentar. Vi setter over. Ja, det klart dette ikke småsaker. For eventuelle nye seere altså dette en ekstra ekstrasending I forbindelse med det som nå blir beskrevet som tidenes frekkeste skillinglapping. Politimester Fix har foreløpig ikke vært tilgjengelig for kommentar, men ryktene sier at en utenlandsk heks eller en lokal forbryterbande står bak. Splitter mine bramseil. Jeg fikk akkurat på kneet at heksen som mistenkes å stå bak har lagd 1000 nye versjoner av lykkeskillingen. Det ryktes også at man kan få tak I disse I nyeste utgave av Donald Duck. Jeg for min del har hørt nok. Jeg stikker. Shalabais!